det som skjer nå? Satan! Og der inne satt vi! For faen. Å, fy faen! Fredag kveld fikk politiet melding om at en russebil sto i full fyr i Voss i Hordaland. Ingen person er skadet, men 7 personer ble sendt til sykehus for en helsesjekk. Ja. Russebilen ble sikret og fraktet vekk, og politiet har foretatt åstedsundersøkelser, men det er for tidlig å si noe om brannårsak.